Takk for det, president, og mitt spørsmål går til forsvarsministeren. Regjeringen har varslet et norsk militært bidrag til deltakelse i kampen mot ISIL, et bidrag som vil foregå i Jordan, men som det ikke kan utelukkes og vil etter hvert operere inn i Syria. Det betyr at Norge nå vil være tungt involvert i en ny stor regional væpnet konflikt. Vi vil ha et bidrag i Irak, et i Jordan, Syria. Samtidig, den våren her, så det 5 år siden krigen i Libya, der Norge deltok i den militære operasjonen med det opprinnelige formålet å beskytte sivile, men som etter hvert da førte fram til et regimeskifte i Libya. Og mye kan sies om Libya, men jeg tror det kan være mulig å skape en bred enighet om at Libya i dag en av de statene som fungerer aller dårligst i verden, har massive utfordringer fra det humanitære til selve styret av samfunnet. Uten at det, skal antyde en gang at Libya var et spesielt lysende eksempel på et velfungerende land før det. Men likevel så det sånn at den omfattende norske militære innsatsen den våren, og mandatet rundt det, endringene som skjedde rundt det, ikke har vært gjenstand for en brei og ekstern evaluering til nå. Selv om det har vært ganske betydelig offentlig debatt om bidraget, og om tanken om en evaluering. Jeg ville vel sagt det, at det ville vært klokt å evaluere den innsatsen før man nå gikk i gang ny i samme region. Men det for sent nå. Det derimot ikke for sent å evaluere det, og trekke lærdommer av det som skjedde da til senere. Så mitt spørsmål vil forsvarsministeren foreslå å ta initiativ til en brei og ekstern evaluering av det norske militære Libya-bidraget? Statsråd Eriksen Søreide. Det riktig som representanten Solhjell sier, at det mye man kan si om det som skjedde i Libya etterpå. Og president Obama var veldig tydelig på det i forbindelse med NATOs toppmøte i 2014, at han mente at innsatsen var riktig og viktig. Det mener jeg også, det antar jeg også at representanten Solhjell mener, som satt i den regjeringen som besluttet det. Men at det som manglet var oppfølgingen etterpå, altså strategien for hvordan man skulle håndtere situasjonen etter en militæraksjon. Så jo operasjonene i Libya i sin tid, og det som nå skjer i Irak, Jordan, Syria, veldig ulike. Den gangen så var det jo snakk om en aksjon som hadde til hensikt å stoppe Gaddafi og hans nedslakting av sivilbefolkningen. Det var en aksjon som ble besluttet raskt av Sikkerhetsrådet å gi mandat til, og Norge deltok på linje med andre land i en flyoperasjon. Det som nå skjer jo en trenings- og rådgivningsoperasjon der man setter lokale styrker i stand til å håndtere den nå valgte jeg på å si unprecedented, for det det står i mandatet som vi gir, men i den trusselen som ISIL representerer i hele regionen, og det også en annen type operasjon. Vi holder akkurat nå på med en stor evaluering av Afghanistan-innsatsen over mange år. Og jeg vil være litt tydelig på at selv om man ikke før nå har gjort en stor evaluering av Afghanistan-innsatsen, så gjøres det evalueringer hele tida. Forsvaret gjør veldig systematiske evalueringer av hva som fungerer og hva som ikke fungerer. Det gjør også UD og norske myndigheter når det dreier seg om den sivile innsatsen som man gjør i tillegg. Og derfor så mener jeg at vi nå først og fremst nå konsentrerer oss om evalueringa fra Afghanistan og gjennomføre og stå i de oppdragene vi har tatt på oss. Solhjell. Ja, jeg godt kjent med begrunnelsen for deltakelsen, og jeg godt kjent med at Obama var kjent med det. Men det jo lov å tenke seg om. Jeg har faktisk merket meg at president Obama blant annet har gjort det i et større intervju med magasinet The Atlantic nylig. Så problematiserer han i betydelig grad effektene av deltakelsen i Libya. Og det lov å gå en runde med seg selv, og ikke minst bidra til den offentlige debatten man kunne fått, og den læringen man kunne fått, uavhengig om man fortsatt mener det var klokt, president. Og der vil jeg også trekke en parallell til det som nå vedtatt om Syria, fordi det kan man ha ulike syn på. Men president, det uansett viktig at det foregår en opplyst offentlig debatt i forkant,
Og i det tilfellet her så har vi altså ikke et stortingsvedtak eller en stortingsdebatt om det. Vi har en helt legal prosess, men mitt spørsmål kunne statsråden tenke seg å ta initiativ til en åpen redegjørelse eller på annen måte å bringe den nye deltakelsen i Jordan-Syria inn for Stortinget? Statsråd Eriksen Søreide. Takk for det, president. Statsministeren holdt jo en åpen redegjørelse i Stortinget i forbindelse med at vi sluttet oss til koalisjonen og skal delta i operasjonen Inherent Resolve, som dette nye bidraget også er en del av. Og statsministeren og jeg har både i de pressekonferansene vi har holdt, i den redegjørelsen statsministeren holdt, pekt på nettopp alle utfordringene som er med denne type bidrag. Vi har på ingen måte lagt skjul på at det er komplisert, både fordi at aktørbildet er komplekst, og fordi at man selvfølgelig skal inn i trenings- og opplæringsmisjoner der man aldri har garantier for hvordan dette vil gå fremover. Og det er derfor vi også løpende gjør vurderinger og endringer i operasjonene vi deltar i, som vi for eksempel har gjort i Irak. I tillegg så har jo regjeringa også nå offentliggjort det folkerettslige grunnlaget og vurderingene som er gjort i Utenriksdepartementet. Det er helt uvanlig å gjøre, men vi har gjort det for å bidra til en opplyst og god debatt. Vi stiller opp i diskusjoner og debatter på samme måte som det også har vært mye diskusjon og debatt etter Libya-oppdraget, som jeg mener har vært riktig og viktig, fordi det er åpenbart alltid lærdom å trekke.